Først en takk til komiteen for samarbeidet i saken om endringer i verdipapirhandelloven med videre. Jeg vil redegjøre kort for hovedtrekkene i proposisjonen, samtykkedelen og lovdelen og for innstillingen. Regjeringen ber om Stortingets samtykke til å innlemme markedsmisbruksforordninger og prospektforordninger i EØS-avtalen. Sistnevnte er allerede inntatt i EØS-avtalen med forbehold om Stortingets godkjennelse. Mens når det gjelder markedsmisbruksforordninger, bes om forhåndssamtykke for innlemmelse basert på et utkast vedlagt proposisjon. Komiteens flertall støtter dette på vilkår av at saken blir forelagt Stortinget på nytt, dersom en beslutning om innlemmelse av markedsmisbruksforordninger vil avvike vesentlig fra vedlagte utkast. Utkast til innstilling er også forelagt for utenriks- og forsvarskomiteen som slutter seg til innstillingen. Det foreslås at lovendringene, som jo er en konsekvens av innlemmelse av de to nevnte forordningene i EØS-avtalen, gjennomføres i verdipapirhandelloven. Lovendringene omfatter i hovedsak bestemmelser om markedsmisbruk og prospekter for verdipapirer, samt nye virkemidler for tilsyn, sanksjoner og straffebestemmelser ved overtredelse av verdipapirhandelloven. Endringene i de to forordningene er en del av en større revisjon av EØS-regelverket på finansmarkedsområdet. Lovendringene som foreslås bygger på verdipapirlovutvalgets arbeid, og formålet er like vilkår for finansaktører i EØS-markedet, økt investorbeskyttelse og opprettholde den høye tilliten som er i det norske kapitalmarkedet. Endringene vil innebære at det blir enklere for små og mellomstore bedrifter å hente inn kapital, og det til en lavere kostnad enn i dag. Når det gjelder markedsmisbruksforordninger, vil et nytt regelverk omfatte bestemmelser om innsidehandel, markedsmanipulasjon, ulovlig spredning av innsideinformasjon med videre. Nasjonale regler om forbud mot urimelige forretningsmetoder videreføres. Videre innebærer prospektforordninger forenklinger sammenlignet med gjeldende regelverk når det gjelder krav til prospekter, i det beløpsgrenser for plikt til å utarbeide EØS-prospekt ved offentlig tilbud heves fra 5 til 8 millioner euro. Nåværende beløpsgrense for utarbeidelse av nasjonale prospekter for offentlige tilbud opprettholdes. Den gjelder for tilbud mellom 1 og 8 millioner euro, og slike prospekter skal fortsatt registreres i foretaksregisteret. Det innføres også nye administrative sanksjoner og økt strafframme ved overtredelse, blant annet av bestemmelser om god forretningsskikk og ulovlig spredning av innsideinformasjon. Og Finanstilsynet vil etter dette få utvidet tilgang på trafikkdata knyttet til handel med verdipapirer. Takk.